Jag hade egentligen tänkt att ta med en gave, men på grund av smittebæren så fikk jeg ikke lov til å ha med. Men du skal i hvert fall få oppskriften på en kake med glasur av sund og ha på sjokolade. Det er en ære for å hylle deg, Ingrid. Jeg heter Per Skrømmerberg. Dette er min partner in crime, Drulian. Og vi er sultefora på Oppdress. Nå skal vi få et ekstremt langt og fyldig bestillingsverk som vi skal ha urfremføringspenger av fra Tono. Og det går sånn som det her. La meg ta deg med tilbake, vil du være med? Skal ut på oppdrag for dine nærmeste. Og det er passende å feire deg på edderkoppen. Ettersom du har bein i alle stiler og verv og vev i hele kroppen. Å være verdens blideste kvinne. Å møte deg på gig er som å møte sola inne. På grunn av deg må hot shots ha solbriller på inne. Stevie Wonder's Why, Ingrid vil gjøre oss blinde. Hørte vi innførte kroppshårforbud for voksne. Flink du, Ingrid, til å få folk rundt deg til å vokse. By the way, bra måte å øke kvinneandelen i NOPA. Det er ikke helt problemfritt for Ole Henrik å fylle disse skoene. Sånn dark, ambisjøs og skarp, stødig kaptein Kontaik, snakk om å gjøre spark. Ikke nervøs og lat, pretensiøs og stamen, full av humør og gniste form i gløvera. Gjør det til urett, støy vinden som en fyr. Flaut for deg dette, og du ikke liker skryt, for jeg går sjelden tom, og jeg er langt fra gjerrig. Kollegene dine som gjorde meg faglig nysgjerrig, og er gjerrig på å mestre viskelen kunsten, for du er tydeligvis en person de ikke vil klare seg uten, og jeg er usikker og grønn. Helt orientert. Og det er ditt med å leve med naturlig autoritet. Nopa ekspanderte med Ingrid som leder. Vi må snakke med en stemme, ta vare på hele næringskjeder. Være konkrete, det nytter ikke å klage. Kan ikke forvente at politikere skjønner seg på faget. Kan ikke sutre og hate på alt vi ikke digger. Vi må foreslå bedre løsninger enn de som foreligger. Mens jeg brøt løfter og lover og lå med bena på bordet, løftet du åndsverksloven tilbake på sporet. Tilbake på sporet. Tilbake på sporet. Du er den skarpeste kniven i skuffen. Så skarp at på skaftet står det en skilt. Det er forbudt å skjære luftmenn. Så skarp at du arrangerer sånne kleine skalpellfester. Og sånn å lande seg OL-giggen som Tommy Steines kapellmester. Hør flere historier om deg som student. Du tok permanent for å bli dirigent. Ble ikke noe avgrepet håret i stedet. Og landet deg jobben som orkesterleder. Gjort seg fortjent til orkesterplassen. Ingrid er formula 1 best i klassen. Så klappen i bånd og klappen i front på Urias post. På Vennesmossen. Gloria. Altid gøy med Ingrid, både inn- og utland. Omsorgsfull. Litt full og full av juba og valuba. Lår i fast stoppested etter klokka tre. Både dag og natt, sola gikk opp og ned. Drakk når hun var tørsla seg sist, men sto opp først. Du satt standard med staminaen til kvinnelig tømmerhogger som jogger ved, hogger ved, samtidig som hun jogger og blogger om fred i palestinske områder staten Israel nettopp har okkupert. Skulle vært politisk rapper, du. Du er prisverdig godt oppdatert. Sørget for at NOPAs priskonsept ble etablert. Et alternativt julebord uten gram og nærs på gram. Det som pang med en gang, full klaff på Karl Johan. Erfarne produsenter med sans på detaljer og klam. Er ikke interessert i julekrans, medaljer og glans. Og er Ingrid som leder er en forsikring, a la Trygg. Et forbilde som var medlemmenes rygg. Satt NOPA på kartet, satt trofast bak rattet. La en politisk kjøreplan, sånn at vi slapp å kjøre oss fast. Lærte deg fornavnet på alle involverte, ledet og delegerte. Ta så hør med han, og ring ho her hvis det ikke fører fram. Nok en brobygger fra bytte Vebjørn Sand. Nå, bytte karriere. Se litt på TV. Kanskje hjelpe deg fjæra med å leve.
Se litt på rettighetene til planter og dyr. Dra en Attenborough og redde verden i sted. Finns det i hvert fall ingen bedre til å se hele næringskjeden. Du ser alltid det beste i folk. Hørte at du ferska en typ på jobb i en satsgarderobe. Første tanke som slo det var kanskje han tok den fordi han var arbeidsledig. Eller kanskje han trengte litt trening. Shit, du tolker alltid, alltid folk i beste mening. På oversett åpne, kinde. Jeg er sikker på at når hun blir sint, blir hun bare snillslem. Bare prøv å si Ingrid da, uten å smile. Ingrid. Det er fysisk umulig som å få Ingrid til å hvile. Du er modig, komponerer musikk med roti og andre smaker fra India, Pakistan og Moshi. Rett og slett teknisk drivbra, på mye mer enn keyboards og elektriske duppeditter fra Kina. Hørte rykter om at du har utviklet et helt nytt moderne nordisk tonespråk. Betyr det at jeg må tilbake til Voss og Setesdal og studere nok et norrønt robotbarn? Drillo, du setter spor og jeg vil gå i dine perler, Alf Ingrid Haaland. For du når mileperler, og det er kjipt å være målmann. Du setter deg og når så store mål at jeg blir stressa og anspent av det. Du målbinder meg, prinsessa hevner seg på Askeladden. Du evner å lede uten at folk føler seg styrt. Si meg den duppen din du kjøpte i Kina. Var den dyr? Uansett den ære å få toaste deg og roaste deg. Jeg håper at jeg innfri. Var en ære å få hylle deg, Ingrid. Synes du det ble langt? Kan skylde på deg selv for at du er så interessant. Var ikke nok plass til halvparten av alle komplimentene jeg ble tilsett og selv hadde tiltenkt i disse lange, men sanne setningene. Gratulerer!